Det har jo holdt på i så mange år nå at det er nesten mulig å unngå å se det. Rolig, behagelig tone, flink programleder. Ja, det er veldig spesielle miljøer og spesielle mennesker. Og de har gode historier å fortelle. Han bor på et sted der som ingen kunne tro at noen kunne bo. Jeg laget mot slutten av 80-tallet et fjernsynsprogram fra Storfjorden på Sunnmøre. Og gjennom dette arbeidet så ble jeg så oppslukt av disse mennesker og dette livet, og jeg fikk veldig mange reaksjoner etterpå fra sjåvarene. Og da var det ideen dukket opp. Fra 20 meter, rett ned før det, og står på hylle. Nettopp fordi at det er så veldig mye kommersielt, det som blir vist, så er vi svelteforet på stoff om vanlige mennesker. Dersom vi laget denne serien for 30 år siden, så ville han ha druknet i massen, for da var så mange slike program. Vi elsker gamle, ta opp at det er gamle tradisjoner. Vi får en del tips gjennom deg vi lager program om, men det aller meste, det er gjennom aktiv research. Ok, folkens, seil over! Det kan jo være slitsomt, men vi skal ikke stikke under en stol at vi også jukser litt, og tar om nødvendig helikopter. Altså, grunnen til at det har blitt så populært, altså, det er vel et eller annet med at det er jo et eller annet eksotisk, da. Jeg synes det er veldig rart, ja, egentlig, fordi at dette her er på mange måter, så er dette her det sånn ultimate, kjedelige, norske, helt uinteressante, egentlig. Det viser egentlig hvor vi alle kommer fra, hvordan alle har bodd her i landet før. Kanskje har vi noen besteforeldre som bor sånn, eller noen venner som bor sånn. Og jeg tror på en måte at det, sånn, nordmenn er litt sånn urfolk. For oss eldre så er det å blikke tilbake litt grann, hvor man levde for det, det er alltid interessant. Jeg kommer fra en fjordbygd og vokste opp i enkle kår, men fordi at jeg nå har bodd det aller meste av livet nær en by, så tror jeg nok at det ville blitt ganske ensomt å bli værende der ute hele tiden. Men jeg setter veldig stor pris på disse menneskene, og held kontakt med de fleste. Jeg kommer nok til å sakne, vil jeg tro, alle reisende, og få se nye steder, og møte nye, flotte mennesker som jeg vet lever der ute.